Livet er en gave. Jeg er spleisa. Ja. Og det jo fordi nå som du mer, litt, nå du mer sånn on your own, så da gikk vi mer tilbake til liksom, det som viktig da. Når du ikke har liksom, kakeboksen, så da, dette fra livet av meg. Det det kjærlighetsfullt. Det det du trenger aller mest nå. Du sikker? Ja, hvis du... Takk skal du ha. Bare hyggelig. Hvordan ble gaven mottatt? Det virker på en måte som en god idé på forhånd, da. Men det litt som å... Det liksom å gi en dildo til en single venninne. Det virker som en god idé, sånn, ja, sånn helt til starten. Og så sitter man der og skal gi den, og så blir det litt sånn... Ja. Kleint. Rart, kanskje? Ja. Ja, men liksom, så vi kan ikke begynne å improvisere. Det mye du trenger, ikke sant? Tror du han likte gaven, Else? Han har jo null i formue, og nå det ikke noe hånda ned i kakeboksen lenger. Så 500 500. Kan jeg skrive av de 500 på skatten? Er det litt som gitt et fadderbarn? Du har lyst til å skrive deg av som veldedighet? Dette er veldedighet. Lykke til, Arie.